Hilser alle sammen i Jesu navn. Jeg i Island nå i øyeblikket. Jeg har vært med i Drøbak i Norge, men jeg er også, arbeider også i Island. Men jeg glemte nå å si at mitt navn er Guðmundur Örn Ragnarsson, men mange har sett meg før i Drøbak, i studio vårt i Drøbak. Men jeg har tenkt meg at siden vi startet studioet vårt i Drøbak med nordmennene, hva binder vi sammen? I norske befolkning og de islenske. Og jeg tror at alle i Islandi vet det, og alle i Norge vet det også. At islendingene de kommer faktisk alle fra Norge. Og det språk som vi taler islenskan, det bare gammel norsk, veldig gammel norsk som vi taler. Det samme som nordmennene, nesten det samme, og nordmennene talede som for mer enn 1000 år siden talede i Norge. Men jeg har en tekst her, bibeltekst, som jeg skal vitne til, og det Lukas 15:11. Og det sier fra at det faktisk Jesus som taler, og han sier en lignelse om 2 sønner som hadde en far, og nå er de voksne, og en av de sønnerne han ville gå i borte, og det står da, han sier til sin far: far, gi meg den delen av formuen som faller på meg. Og det var det som faren hans gjorde. Han gav han formuen eller penge, mange penge, og han dro i borte. Og så står det at der sløste han bort formuen sin i et vilt liv. Og det er sånn at jeg tror det at den lignelse er faktisk om Israel, de to rigene, det Juda-riget og Israels-riget. Og Israels-riget var de 10 slekter, men Juda-riget var 2 slekter. Det var Judene og Benjaminitene, men resten var av andre stemmer. Men jeg tror faktisk at den sønnen som var hjemme hos faren, det er Judene og Benjaminitene som stadigvæk er hjemme. Og de er faktisk i Israel i dag. Men de 10 stemmene, de andre sønnen som dro i borte og sløste bort all sin formue, det er faktisk, jeg tror at det er mennesker i Europa. Og spesielt, jeg tror det er at i Nord-Europa er veldig sterkt del av de 10 stammene. Og for eksempel i Skandinavien. Og dette vilte liv, eller nesten som det er kalt i andre steder, bare prostitut, at det er faktisk at man vendte seg bort fra Israels Gud og til andre guder, for eksempel Odin og Thor. Men så skrev det at vi fortsetter med sagan at sonnen som hadde dråd i borte, han kom til seg selv. Og jeg tror det er oss, det er Skandinavia, for eksempel, det er mange flere nasjoner. Og vi har kommet til vårt selv med at vi har funnet Jesus Kristus. Vi har funnet Jesus Kristus. Ja, det er nå det. Men vi har funnet Jesus Kristus, og mange har gått bort igjen. Dra bort igjen fra faren. Men nå er det tid å komme til seg selv igjen. Hvis du er ikke født på nytt, så må du gjøre det nå. Nå er tid å gjøre det, å komme tilbake
til faren, því hann har allt for dag. Hann har hann har meira af meiri formúi ef við kan segja det for dag og mai. Men det var sådan at nordmennene før året 1000 så var de hadde de ikke funnet Jesus Kristus og ingen faktisk ingen av nordmennene hadde funnet Jesus Kristus. Men og det var strid i Norge og så videre og videre og når kong Haraldur Hárfagri i Norge han kom til riket og han tok over hele Norge så var det mange små konger eller høvdinger som dro i borte og mange av dem dro til Island og på den tid omkring 874 vi kan sette det på den måde. Så var det den første som sette seg ned på Island, det var faktisk Ingólfur Arnarson. Og han kom fra Fjordane i Norge, på vestkustin av Norge, men hans venn var også Skallagrímur Kveldúlfsson, og han var også fra Fjordane, og faktisk man kan sige at Skallagrímur var fra Furesundi, som er i Sunnfirði, ja, i Firðafylki i Norge. Og det er en norsk mann som har skrevet om Sunnfjord og Sogna, Albert Jólek, og han sier at det er en bondegård som heter Kveldstad, og det må ha vært den stad som Skallagrímur, far til Egil Skallagrímsson, að hann hafði komið frá den stað. Já, þetta er merkilegt sem ég hafði sagt fyrir að við Íslendingarni við erum búinir veldi sterkt með normenninni. Og ég tror að mange normenn ser på Íslendingarni som faktisk normenn. Og de ser på Snorri Sturluson som er normann og han var i Norge, han kom til Norge, lige som jeg. Nu, i øjeblikket er i Island, og det var sådan med Snorri Sturluson. Han var i Island, men han kom til Norge og var to gange i Norge. Og det er veldig meget, det var ikke let at sejle imellem Island og Norge. Men på den tid. Men faktisk, að svo skrifar Snorri og Egilsaga om Egil Skallagrímsson og faktist Skallagrímur og Egil er Snorris forfæðir og det er veldig merkilegt að koma til þetta område sem Snorri bóði í Reykholt og også til í nærheðin ekki svo lang vei frá. Det er borg á Mýrum som Skallagrímur setti sig ned når han kom frá Norge og flyttiði frá Norge og setti sig ned í Ísland. Så det er veldig viktige steder og man kan fortsetta på den samme tíð lít for år 1000 så kom til Ísland mannen Eiríkur Rauði, normannen Eiríkur Rauði og hann hafði einn son, Leifur Eiríksson, som blei fætt på Ísland. Eiríkur Rauði, hann dró síðan til Grönlanda og hann var den første på Grönland, første mannen som setti sig ned der. Og við veit svo að hans son, Leifur Eiríksson, hann dró hele veginn til Vínland eller Nord-Amerika. Så han var den første, kan vi sige, som vi ved om fra Europa, men ikke Kolumbus. Så og alt det hele så knytter det oss så veldig sterkt sammen. Og nu i dag, så vi har kommet med et studio til Norge,
fra Ísland og vi kallar den kristeli TV, vi kallar det Gospel Channel, som du veit om nú allerede. Og jeg har arbeidet meg med det i Norge, men nesten alle andre som arbeider med det er nordmenn, igjen. Og nå i krisen i Island, og nå tenker islendingene mange at vi kan ikke få arbeid i Island og så videre og videre. Og så drar de fra Island, og hva tenker de, hva skal vi dra til? Det første man tenker, det er Norge igjen. Og det er tusentals nå av islendinger i Norge som har kommet nå bare siste året, men også før krisen, finansiell krisen i Island, så har vært mange islendinger hele tiden, ja, hele tiden, mer enn tusen år, har islendingene dratt til Norge, kommet til Norge, lært norsk, den norsk som man taler nå i Norge, og som du hører så har jeg lært litt, men jeg startet bare når jeg kom først med Gospel Channel for 1,5 år å prøve å tale norsken. Men mange islendinger kan og gør, de taler norsk, og veldig mange har kommet til Norge. Første gang som jeg kom til Norge, det var året 1965, 1965, så det er lang tid, jeg var ung mann, veldig ung mann, men hvorfor kom han til Norge? For det er merkelig for islendinger å komme til Norge, og på samme måte er det veldig merkelig for nordmenn å komme også til Island. Vi er så knyttet sammen at det er faktisk viktig. Jeg nevnte Snorri Sturluson. Jeg tror at alle islendinger kenner Snorri Sturluson. Jeg tror at også alle nordmenn kenner Snorri Sturluson. Hvorfor? For han har skrivet Íslendingasagan, som vi kaller Íslendingasagan, om Egil Skallagrímsson. Og han har skrivet Snorraedda, og det viktigste moske for oss alle, for nordmennene og også islendingene, at han har skrivet Heimskringla, som er samlinga av kongesager, norske kongesager. Og som jeg sagði før, að Snorri, han var 2 ganger, 2 år hver gang í Norge. Og når han var í Norge, så lerti hann mæget og hann setti sig inn í det hela í Norge som hann visti ekki før. Måske visti hann nesten allt før hann kom til Norge. Því að norske menn var hele tiden að koma til Norge og Íslendingene var på vei til Norge og tilbake hele tiden. Og sem ég hef sagt før að Heimskringla er samling af kongesager. Hister í bók som handler om Norges konge frá Haldan Svarte frá 850 og Ólaf Tryggvason og til kong Sverre 1177. Og mange segir að Snorri hann har haft mæget að sýja for norsk nasjonal følelse, men det gælir det samme í Ísland. Hann har stúr betydning for íslensk nasjonal følelse. Så det knýttist allt saman. Ísland og Norge og Íslendingene, de kan aldrei nekta að de er norske opprinnelige. Vi er norske opprinnelige. Og så nú tænkte ég, nú har ég verið næsten 1,5 år með hele tíðin að koma til Norge og gå frá Norge igen til Ísland.
Så jeg tenker mer og mer om Snorre Sturluson. Hvorfor snakker vi ikke i Gospel Channel også om Snorre Sturluson? Og derfor setti jeg ringte jeg til presten. Nu er Reykholt som Snorri boði og var ein höfðing í Reykholt og hann var ein stór höfðing í Ísland. Hann var lögsögumaður på Alþingi. Moskvi var hann var svo hann hafði ein svo stór hvað man segir stilling í Ísland. Hann var den störste politiske mannen í Ísland på sin tíð. Det var nästan han var nästan som en kung på jag tror måske 10 år eller mer på Island. Och han var också ja lögsögumaður som jag sa i allting. Men han var goðorðsmaður som man kallar och han rekeriði í hele landet på forskjellige steder. Men alle disse höfðingar som kom frá Norge og setti sig ned når tíðin gikk så blí Íslendingarnir kristne gennem det startaði gennem Ólaf Tryggvason kong det år 1000 så hafði hann mange af höfðingarnir sonn í Norge på við sin hýrt. Og hann sendi en mann til Ísland og sagði til höfðinginni, kom með eitt búð til höfðinginni, vís þú ekki tægir í móð Jesus Kristus, svo dreper ég allir dinni sönnir som ég har hér hos mæ. Det var en unnulig móði að proklamera evangeliet, men det gjorde hann. Og så besluttede islendingene sig, at ja, vi må gøre som kongen i Norge siger, og vi skal bare beslutte os at tage imod Jesus. Men jeg tror nu ikke, at alle af dem, de gør det hele hjertet. Men det startede. Det kan man sige, det startede på den tid. Og det er sådan, at alle disse steder, som de norske høvdinger startede sin bolig på, de blev høvding efter høvding, sætte sig ned på deres bolig, og så kom det kirker på stedene og præster og síðan mer var höfðingene faktisk bara prestegårder og præster og nu for eksempel i Reykholt end nu sitter en præster og jeg nevnte Skallagrímur og Borg á Mýrum og der også sitter en præst og der også kirke der. Og når man kommer í Reykholt, så det veldig flott að koma på andre steder også í nærheðin som norske höfðingar setti sig ned og for eksempel, det korta gott í Borg. Og í nærheðina Borg, í Borganes, det en by der, det også et museum som man kan studere på en speciell måde, og enkelt, det model af Island og steder, og man kan følge med på veldig enkelt måde, hvordan nordmennene sætter sig ned på forskellige steder i Island, også i nærheden af Reykholt og Borg á Mýrum, og det er alt i samme områden. Det er måske en halv time at køre imellem Borg á Mýrum. Og der var altså Egil Skallagrímsson og Skallagrímur. Men jeg tror nu, at vi skal få se
at jeg dro til Reykholt og møtte sognaprestin der. Og det sånn at jeg var også sognaprest i Island før jeg startet at arbeide med Erik Eriksson og Gospel Channel. Og den sognaprestin som nå Geir Våge, som sognaprest i Reykholt, han var student, når jeg var student, i universitetet i Island. Og vi var tilsammans i teologi der. Men hele tiden, siden det, han blir prest straks i Reykholt, og han har vært det hele tiden, og det er måske 34 år siden. Men han har haft som en mission i sitt liv, Geir Våge, at bygge opp steden til og ære Snorri Sturluson. Og faktisk, så at et av de som Snorri Sturluson gjorde, han bygde en stavkirke på norsk måte, veldig fin stavkirke, som var der hele tiden til 1600-tallet faktisk. Nu det sådan, at det en gammel kirke i Reykholt, men også en ny kirke, som sognen har bygget op, men ikke indsamlet. Nei, også normen har bygget en kirke opp med sognen i Reykholt og med Geir Våge. Og Geir Våge har lett hele prosessen, presten Geir Våge. Og faktisk så kan man se i Reykholt flaggene fra forskjellige steder som har vært med i å bygge opp steden i Reykholt. Og det veldig flott å komme nå til Reykholt. Og jeg tror at nå skulle vi bare starte i Reykholt. Nå skulle vi se. Hallo alle sammen. Jeg helser jer alle sammen i Jesu Kristi Nazarens navn. Og nå skal vi høre hva han sier. Han er ved siden av meg. Ja, vi har ikke truffet hinanden så ofte siden vi leste teologi på universitetet for 40 år siden, 40 år siden. Ja, det er sant. Vi blir vel litt eldre. Ja. Men jeg har vært prest her på Reykholt siden 1978. Lige fra eksamen på universitetet ble jeg viet til Reykholt, og jeg har vært her i 34 år. Mm-hmm. Og det har vært tid med store endringer. Da jeg kom til Reykholt, så hadde vi internatskole på stedet og liv og energi, børn som, eller ja, unge som leste og var til skole der, men skolen ble lukket i 1997, og det var i akkurat den tid som vi var ferdig med at bygge kirken. Snorrastofa, som står ved siden av kirken, er bibliotek. Og i Snorrastofa har vi forskningssenter for middelalderens vitenskaper. Den er oppkalt efter Snorri Sturluson, med takk til ham og hans verker. Og som du fortalte, så er det både islendinger og nordmenn som har bygget dette. Nordmennene har bidraget stor hjelp til menigheten her, for det er menigheten som bygger og er ansvarlig for opprettelsen av husene. Nu har mange nordmenn kommet her i gjennom tiden, og selv i den tid som du har blitt sogneprest her. Ja. Men skal vi ikke si til nordmennene at nå blir det flottere og flottere og mer å se, og de skulle komme og besøke Reykholt og den sted og se hva Snorre spasserer om. Ja, nordmenn eller østmenn som Snorri kalte dem, det er alltid veldig velkomne til Reykholt. Og jeg tror nesten at de fleste norske som kommer til Island hvert år kommer til Reykholt på besøk.
Og det passer, og det er hjertelig velkomne. Hvor vi står nå, står vi på den gamle middelaldervei til stedet Reykholt. Vi står, Reykholt er til øst, og vi står på den vestlige side av stedet på middelalderveien. Middelalderveien som grenes her til sør-vest og til nord-vest. Og dette er historiske veie, selv om få mennesker som bruker dem i dag tenker på at vi er her på forfedrenes bane. Så vi står og har allerede spasseret her på veien. Ja. Den samme vei som Snorri. Som Snorri gikk, ja. Snorri ble drept den 23. september 1241 av sin forhenværende svigersønn, Gissur Þorvaldsson, på Reykholt. Gissur Þorvaldsson gav stedet til sin nevu, sønnen til sin bror, men den unge mann hadde vokset opp her på Reykholt som Snorri Sturlasons fostersson. For de enken efter Gissurs bror, Björn, ble samboende med Snorri i lang tid, og var måske det eneste menneske i Snorris liv som kom nær på ham, som var nær til ham. Hennes navn var Hallveig Ormsdóttir, og hun var enke da Snorri traf henne. Og hadde to sønner som Snorri fostret opp som sine børn. Og nettopp hvor vi står nå, på denne vei, skete det i julen 1241. Altså om høsten var Snorri blitt drept. Mm-hmm. Og den unge mann Klængur Bjarnarsson, Snorris stedsønn, Gissur Þorvaldssons nevu. Hann var 18 år gammel og hann fikk festningen í Reykholt og stedet í júlen 1241. På júliaftan fikk hann besök af sín stedbrúr, Órækja, Snorri Sturlasons sönn, som kom frá vest, den retning her, og angrep stedet. Det var på júliaftan. Og den unge Klængur nektede at gi kamp på helligdagen, så han oppgav festningen. Og Órækja Snorrason lod hugge hovedet af sin stedbror Klængur Bjarnarsson på den annen eller tredje dag av julen, selv om alle tikket for hans liv. Dette mindrer oss om hvor fryktelig Sturlungatiden, Sturlungaalderen var, borgerkrig som varet i 40 år, og ødelagde totalt vårt samfunn. Det var nære slekninger som angrep hinanden og behandlet hinanden på denne måte. Mm-hmm. Og man ser likhet med Sturlungaalderen og det som har skjedd i Island i løpet av de få siste år, altså efter krakket finansiell krisen. Ja, det er det samme ting som sker. En liten klubb mennesker får adgang til stor makt og styr av landets finanser, og de begrenser seg ikke, de blir alt for grådige, og resultatet er dette som vi opplever nå. Men la oss bare håpe at vi opplever ikke Sturlungaalder igjen. Ja, vi ser imot stedet Reykholt, og ovenfor stedet kan du se bjerget Åk, som i gennem mange århundreder var en jökel, men jökelen er nesten helt forsvunnet nu. Men veien til Sørlandet, den vei som Gissur Þorvaldsson kom den 23. september 1241, da han lå drepe Snorri, sin forhenværende svigerfar, da kom de langs bjerget der, og ned langs, veien ligger på, ved siden av kløften derover, som du også kan se. Men det er en veldig flott
syn imot Reykholt, mener jeg. Nettet nå er synen så flott, og vi har sol og ingen skje på himmelen. Og passende mengde snø på jord. Vi står foran statuen av Snorri Sturlason, som ble brakt her av den gamle norske konge. Han var ikke så gammel den gang, det var i 1947 og Ólaf Håkonsson var kronprins den gang. Statuen er lavet av Gustav Vigeland og er veldig berømt. Det er hans statu av Snorri Sturluson. Nu vet ingen hvor liði Snorri Sturluson så ut. Vi har i Sturlungasaga, som er skrevet af Snorris nevu, Sturla Þórðarson, vi har en veldig fin skildring eller beskrivelse af over 1000 íslendingar, i hvert fall mange hundreder, men ingen beskrivelse af Snorri Sturlason. Hvis man tænker på det, så behøvde man ikke at beskrive ham. Alle vidste jo, hvordan han så ud. Så man siger, at da Vigeland lavet denne staty af Snorri, så brugte han den samme metode, som Kristján Krúg havde brugt før, da han lavet sitt billede af Snorri Sturlason. Han brugte bare spejlet. Så ansigtet, som du ser der, skal være Gustav Vigelands ansigt. man må noget måtte være, ikke sant? Ja. Men statuen blev bragt af kong Olaf, som var kronprins. Ideen var, at den skulle sættes op her i 1941. Snorri blev jo drept i 1241, men på grund af krig, så kunne man det først efter krig. Og hvis du drejer dig om og viser træerne her, så ser du høje grantræer, som kong Olaf plantet i 1947. Og derfor kalles den lille plantage her foran statuen Konungslundur, kongens lund. Så det er, norske konger har også efterladt spor her på stedet. Det er ikke bare Snorri, som har skrevet om norske konger, men i hvert fall kong Olaf, som kom her ofte, han har efterladt disse flotte grantræer, som vokser veldig godt. Kong Harald Olafsson har også været her, og kronprinsen også. Vi står foran Snorralaug. Det er hans utendørsbad, som har været her slik som den ser ud i dag, tror vi, hele tiden, siden Snorri lod bygget den op i som den er nu. Før alt, helt fra landnámsalderen, har været et bad her, og det kan også være en af årsagerne til, at man valgte at bygge kirke her på stedet, at man ville gerne have adgang til den varme vann, til badning. Íslendingene badet veldig mye i middelalderen. Men I må benytte fantasien, fordi på Snorris tid var badet her. Inngangen til den underjordiske gang eller tunnel, som går ind til husene. Og her ovenfor var festningsvoll. Snorri lod befeste gården her på Reykholt. Han bygde op Reykholt i norsk stil, det vil sige tømmerhuse. Da han kom ud til Island igen fra sin første tur i Noreg, fra 1218 til 20 var han i Noreg. Og da han kom hjem i 1220, lod han opføre stedet med flotte norske bygninger. Og da var borgerkrigstilstanden begyndt her, så han lod befeste stedet. Festningen var lavet af jord, altså torv og tømmer, og ovenfor løg her oppe, altså, var nogen slags torn eller indgang til festningen. Og så sent som i 1812 var en skotsk rejsende her på stedet og beskriver ruinen af dette som festningstårnet. Han kaldte det det. Men tunnelen, som I ser at indgangen til her, den går ind i
under festningsmuren som den har vært, og inn til de huset som vi har fått arkeologisk utgravet ruinen av. Og der kan vi se kjelleren hvor Snorri Sturlason ble myrdet. Nå står vi foran ruinen av den kjeller hvor vi tror Snorri Sturlason ble drept. Og dette som du ser foran, det er inngangen til kjelleren. Murene er 2 meter tykke. Ovenpå her stod på Snorris tid et stabbur eller bjelkehus. Ja, stabbur eller hus lavet av trestokke. Og ved siden av et mindre hus og tunnelen ned til laug er forbundet med de, tror vi. Men Snorri sov i skemma natten til den 23. september 1241. Da Gissur Þorvaldsson, hans forhenværende svigersønn, kom fra denne retning. De kom til stedet om natt, brøt inn i festningen, og Gissur og hans soldater søkte efter Snorri i husene, og de fant ham ikke. Fordi da Snorri hørte ufreden, da løp han ut av sin seng og ned i de små huse som var der ved siden av, hvor han traf sin husprest Arnbjørn, og de besluttede at Snorri gikk, søkte ly i kjelleren under loftet der i husene. Gissur traf presten Arnbjørn og spurte hvor Snorri var. Presten fortalte det ikke var kjent. Da sagði Gissur að þið ekki kunni fór líkes, víst þið ekki traf hinn annan. Da sagði presten að þið moske var múlíkt að finna ut af hvor Snorri var, víst þið gaf löftu om ekki að göri hann nóguð. Eftir þetta uppdagið þið hvor Snorri var og þið gikk inn í kjellerinn. Markus Marðarsson, Símur Knútur og fleiri soldater, Árni Beiskur, Þórarinn Ásgrímsson og enn til. Hugdu, sagði Símon. Eigi skal höggva, sagði Snorri. Der skal ekki huggas. Hann henvísar til þið 5. mósæðiski búð. Du skal ekki sló ihjel. Hugdu, sagði Símon igen. Igen, sagði Snorri. Der skal ekki huggas. Eigi skal höggva. Eftir þetta gaf Arne ham banesor og þið begge tó hann og Þorsteinn Guðnason gikk lös på ham, altså drepti hann. Og det kan ha skett her på disse kvadratmeter her inn i ruinen. Så det er veldig merkeligt at nettopp denne ruin ble bevaret. Så mange andre er totalt forsvunnet. Og enda mer merkeligt, da der er masse store gode sten her. Og sten er veldig kostbare her på Reykholt. Vi har ikke så mange av dem. Så de har vært brukt og genbrukt i gennem århundreder, de sten som fanns. Og sadelburet er oppe i innhegningen til hestene. Det er forresten sten fra den arkeologiske utgravningen her. Så stenene finnes på bestemt sted, hvis man skal genbruke dem igen i fremtiden. Og hvis du drejer imod øst, så ser du derover den varme kilde, som giver os varme her på stedet, og har opvarmet husene, og opvarmet stadigvæk husene her. Det er den varme kilde Skribla. Lad os passere der til og kigge lidt på kilden. Vi står foran den varme kilde Skribla, som varmer opp hele stedet her på Reykholt. Skribla, det betyder egentlig snubleren, den som flytter seg. Opprinnelig, sier de gamle, var den varme kille opp i bjergene i Geitland, 30-40 kilometer herifra. Så ble det en uskyldig mann drept, og man vasket blodet fra hans klær i den varme kille. Og det er fornærmelse, ikke bare på grunn av at man bruker ikke varmt vann for at vaske blod ut av tøy,
Man bruker kalt koldt vann, men også på grunn av at mannen var uskyldig. Igen skete det samme, og den gang flyttet den varme kille seg til Reykholt og har vært her siden. Og de sier her på einen at vis der kommer tre preste, den ene efter den annen til stedet, og alle har det samme navn, som vil killen flytte seg igen, forsvinne, og komme opp igen under prestens seng. Og det kan man si at den allerede har gjort, fordi vi varmer jo alle huset med vann fra killen. Hvis vi kommer på den annen side og kikker inn i røret der, så ser du stedet hvor folk her på stedet kan bake sitt rugbrød. Vi har benyttet de varme killer og bruker dem stadig vekk for å bake brød, rugbrød. Skal vi komme? Det er brød som noen baker. Ja, her står vi i Snorrastovas gestelælighet. Det er en leilighet som står til rådighet for besøkende forskere og gjester som gerne vil bo her, arbeide på biblioteket, skrive bøker eller forske eller hva det er som folk gjør. Og de første som benyttet seg av denne leilighet, da Snorrastova ble åpnet, det var, som du ser på navnene, Kong Harald og Sonja. De overnattet ikke her, men de benyttet seg av leiligheten. Og her er østmenn og alltid hjertelig velkomne. Og den leiligheten er veldig mye brukt, har vært veldig mye brukt, blant annet av norske forskere og lærdomsfolk. Når du sier østmenn, så notar du det gamle, det er nordmenn. Ja, det er nordmenn. Man må drille dem litt. Så kaller vi vestmenn, det er irer og skotter og de engelske, det er vestmenn. Og selv om vi plasserer oss da midt i verden, ser mot øst og vest og så videre, og taler ut fra dette, så er selve språket så konservativt at da vi taler om våres hjem her på Island, så ligger våres hjem ute på Island. Og når vi reiser fra vårt hjem her på Island til London eller Paris eller Oslo, så reiser vi fra utan, fra uden. Og når vi reiser så hjem igjen, fra Oslo eller Paris eller London, så reiser vi ut til Island. Ut. Det betyr vest, naturligvis. Mm-hmm. Ut på havet. Så språket er stadigvæk så konservativt at retningene er som om vi stod på kysten i Vest-Norek og kikket ut. Vest er ut. Det er litt merkeligt. Det er det. Ja, nu står vi i Snorrastova, her i biblioteket som er forskningssenter i middelalderens vitenskaper. Og her i denne sal har vi bøker som lånes ut til publikum, men vi har i alt 45.000 bind bøker, og deribland finner man de fleste trykte bøker, altså middelalder bøkerne. Sagaerne og så videre, Snorris verker. Og fleste utgaver som er utkommet i hele verden av Edda, Snorris Edda. Og bak ved meg ser i der oppe på reolen eller hyllen, har man mange byflagg fra Noreg, eller kommunevåpen. Og de representerer de kommuner som bidro stor hjelp til oss da vi bygde opp Snorrastova, som minnesmerke til Snorri Sturluson og til hans verker, som takk til Snorri og hans verker. Og da dertil fikk vi stor hjelp fra Noreg, og det takker jeg for. Og mange nordmenn som kommer her og genkenner sine byvåpen, blir veldig glade, som de også kan være. På
fordi det har betydet veldig mye for oss at få den norske interesse og den norske hjelp. Og derover på dørestolpen, eller dørestaven som vi kaller det på islandsk, ser i tekst hvor man takker islendinge og nordmenn for hjelpen på vegne av Reykholt menighet, men det er menigheten her som har bygget kirke og Snorrastofa. Her i denne sal har vi seminarer og møter og forskjellige foredrag, mest om vinteren naturligvis, og ikke minst seminarer. Og så det er en stor virksomhet her i Snorrastofa. Og i morgen på lørdag har vi en stor seminar om bladutgave og ute på landet. Altså, de store bladene i Reykjavik er naturligvis de som har stor betydning for hele landet, men i alle bygder i Island utgiver man sine egne blade, og det har stor betydning for landsdelene. Og i morgen så har man om dette sammenkomst her på stedet. Ja, jeg vet ikke hva mye mer jeg kan fortelle jer om virksomheten her. Derover ser du de bøker som vi allerede har utgivet her i Snorrastofa. Og her har man og den utgave fra år 2000 av Reykjaholtsmáldagi, som jeg fortalte jer om. Men Reykjaholtsmáldagi eller Reykjaholtsskjøtet, det er den eldste tekst som er bevaret i Island, på islandsk, i original. Og den første del her av teksten er skrevet her på stedet i mellom 1130-1150. Og det er den eldste tekst som er bevaret i original i Island, på islandsk. Den neste del her er skrevet i år 1206, da Snorri Sturlason kom til stedet, overtog kirke og sted her på Reykholt. Og så har man to, tre linjer her, skrevet i 1203-24 ved den anledning at Snorri Sturlason giftet sin datter Ingibjörg til Gissur Þorvaldsson, den mann som senere drepte hann. Så dette dokument er veldig merkelikt, veldig kostbart, yes, at ha en tekst som er så gammel. Og skolebørnene som kommer her om foråret og leser teksten, når de oppdager at det er bare bokstaver og de kan lese teksten. De leser teksten uten besvær, men de kritiserer rettskrivningen. De mener de gamle var dårlige til rettskrivning. Så Geir, det er sånn at de islendingene stadig kan lese den gamle skrifter, på var originaltekstene. Stadig det samme det nordiske språk, norske språket, ja, som vi kom med fra Norge. Ja. Og Geir, jeg er så takknemlig for deg at du skulle ta imot oss og lede oss her omkring og vise oss og du er så utdannet menn og lært menn det er så morsomt, og jeg tenker meg at måske jeg kan komme, og bare til å høre på deg, og få et foredrag om det hele. Vi har bare hørt en liten... Ja. Altid velkommen, min venn. Ja, tusen takk, og jeg vet at du som ser på det, du er også velkommen, og måske vi få høre mer om seminar og sånt nå. Det som foregår her? Ja, som foregår her. Og du kan også kikke på internettet, ja. Reykholt.is, og ja, så kan du følge med alt som skjer. Ja, du hører det. Ja.
Så tusen takk, Geir, som meget, og jeg vil vi ses snart. I like måte. Ja, takk. Ja, nu har vi været i Reykholt, og det var veldig, veldig flott. Og flott vær og sne og jeg gleder meg over å ha vært med Geir Våge i Reykholt. Men nå skal vi dra til Borg. Hei. Ja, jeg står her på en berømt sted i Island. Veldig berømt sted. Og det i nærheten av Reykholt som Snorri bodde på. Men vi har kørt her fra Reykholt og til en sted, den sted her som heter Borg. Men den sted steden som en av de første mennene som kom fra Norge. Den første var Ingólfur Arnarsson, men hans venn som hadde navnet Skallagrímur Kveldulfsson. Han setti seg ned her. Han kom fra Norge og setti seg her ned. Og det når man kører her fra Reykjavík, så tar det svona 1,5 time að köra her til. Men han setti seg her ned og han kallaði steden som han steden her, han kallaði hann Borg. Og faktisk så det hele området her kent við denne sted, fjorden her som kommer her nesten helt her opp. Han kallast Borgarfjörð og faktisk hele dalen her upp á fjörðin kallar man Borgarfjörð. Men den mannen Skallagrímur Kveldulfsson som kom frá fjörðinni í Norge og Ingólfur Arnarsson den første som kom frá Norge og setti sig ned på Ísland. De var vennir. Skallagrímur og Ingólfur, de var góðir vennir. Og først var det Ingólfur, så kom Skallagrímur aftur. Men han hadde en son som heitir Egil Skallagrímsson, veldig berømt. Og faktisk så Egil saga, den saga skrifar Snorri Sturluson. Han skrifar om Egil Skallagrímsson og Skallagrím selvfølgelig. Men her bóði Egil og svo det svo omkring 200 år frá Egils döði að Snorri skrifur Egils saga og Snorri skrifur sagar, já, og hann skrifur veldig mikið sagar om hann hörur sagar som hafa góðið í 200 år og svo skrifar Snorri þetta niður og derfor er Snorri svo merkileg selvfølgelig. Men måske þetta område hér var allt unnir Skallagrímur som kom frá Norge og mange steðir hér omkring og hele Ísland faktist svo har þið namni som kommer frá Norge. De brúiði bara samme nafninni og setti þeir på stedinni som de setti sig ned hér. Og ég tror að hvis við kvörir omkring fjörðinni í Norge, svo finnir við stedi der som hefðir också Borg. Men við fortsetter. Ja, nú kommer við til den stedi som kallast Landnámssetur og í nærheiðin af Borg. Og þetta í Borgarnes, þetta býinn som þér, liggur þér. Og þetta hafa verið hafn þér, som í búnina af Borgarfjörður. Og þér hafa maður brúkt tú gamle húsir í norsk stíl, kann man sýja, og sett upp eitt múzeum som man kan koma og læra om hvilke personer kom frá Norge
og måske også fra hvilken steder i Norge de kom fra. Og de kom til Norge, fra Norge til Island og sette seg ned. Og man kan si modell og kort. Og lære meget hurtigt om det. Så det er merkelig å komme på den sted og det til museum i forbindelse med stedene som landnavnsmennene kom til. Men vi skal se på det her. Ja, jeg står her nå, og nå det founderen, den som startet den institusjon, kan man kalle det måske, at vise mennesker som kommer her om mennene, landnamsmennene, som vi kaller det, bosetterne som kom fra Norge. Og det Kjartan Ragnarsson, og hvorfor startet du det og din kone? Jo, det var tilfeldigvis. Det var så at mitt jobb i livet, jeg har vært i sendesetter i teater, den største delen av mitt liv. Jeg gjør det som et spearbeid, eller som en ved siden av at være turledere på Hestrykk i Høglandet for 20 år. Så lærte jeg så småningom om at våre gjester, de tykte det var så enestående merkelig, den historien om bosetningen i Island, hvor landnamsfolket kom fra Norge, og det skjedde på nesten bare halvt århundrede, 60 år, som vi kaller landnamsperioden. Og at vi har fra de gamle manuskriptene, så har vi navnene med på de som slår seg ned, og varfra de kom i Norge og så videre. Men man saknar at det var bare vi turledere som var å berette denne historien, eller fortelle denne historien, i stedet for at kunne vise til noen museum eller kulturinstitusjoner, hvor man kunne lære denne historien. Så vi tenkte at vi saknar dette at vise den enestående i vår historie, at vi vet om hur den the human being, hur människan började. Det är en av de sista delen i världen var människan kom till, det var Island. Och vi vet namnen på dem som bosätter sig här. Så vi beslutade oss att göra det bosättningscentret, och varför här? För att den starkaste och mest särprägande av de islandssagarna som berättar om bosättningsfamiljen, det är sagan om Egil Skallagrims och hans släkt tillbaka i tre generationer i Norge. Och hur på grund av Ingborgskriget där Skallagrims han slåss mot Harald den långhårade. Och det var en riktig revolver i Ingborgskriget. Så åker han till Island och bosätter sig precis här. Och på den här lilla halvön utspelar stora dramatiska grejer i Egilsagan. Och vi tänkte att det är rätta dramatiska ställe till att säga en families och så säga vidare hela utvecklingshistorien i landnamsperioden. Ja, och så märkligt, vis människor kommer här, så kan det också, så är det bara kort väg till Reykjavík, där som Snorri Sturluson som skriver om vi tror allir einig om Egil Skallagrímsson og det hele. Absolutt, ég meina Egil Skallagrímsson, hann var Snorri forfæður, og Snorri, når hann byrjaði að búa, hann oppfostaði svo hos en víðiskapsmann í Jón Loftsson í Odda, på Suðurlandet, frá hann var 3 år til hann var 19 år, svo blei hann gift með en kvinna, en rík slekt som kom presis her frá Borg, og Snorri búsætti og bútti her fyrsta 7 åren í sitt fyrsta ekteskap presis her. Og den som skrifaði Egil, hann kennir nøyaktigt område, landskapet, alla fjordene, bjergene, allt her í området. Og det passar presis að Snorri að vara sin slekts historie, og hann að bevisa að det landet hører til hans og sin slekt, så det passer også inn i politiske mønster, der Snorri skulle ha vilja få fram skrivning av Egilsa, så
Det er ingen som er mer... altså, det er helt 100% bevist, for det står ikke. Snorre Sturluson i Egilsa, precis som i Heimskringen, det står... Den boken er skrivet av Snorre Sturluson. Men om man samleser teksten i Heimskringla og samleser teksten i Egilsa, så det er ingen tekst av de gamle manuskriptene som likner så mye Heimskringla i den personlige stilen og bruket av språket som Egilsa. Så det er Snorre. Ja, ingen tvil. Selvfølgelig, ja. Alle er enige om det, det er Snorre. Ja. Og ja, vi har TV i Norge, ja. og vi kaller det Gospel Channel, mm-hmm. og vi kommer til fra, faktisk så startet det i Island. Ja, det kjenner jeg til, ettersom du er min bror. Ja, nå er det. Ja. Ok, men vi igjen og igjen så tenker vi her i Island og i Norge mm-hmm. at det er merkelegt forbindelsen med Island og Norge og faktisk så oppdager jeg det igjen og igjen at nordmennene ser på islendingene hele tiden som bare nordmenn. Ja, det er helt, altså, for det blir grelet om Snorre er islending eller nordmann, eller Leifur er grønlending, eller islending eller nordmann, det er absolutt struntprat, eftersom at både Snorre og Leifur Eriksson, de oppfattet seg som nordiske mennesker. Ja. De anvendte uttrykket en nordisk. De taler ikke om en nordmann eller en islending. Jo, kanskje litt som man taler om en mann fra Hålåland, eller mann fra Fjorden, eller noe sånt. Men det var ikke, altså, men kjenslen var at det nordiske området fra Grønland, even til Sverige og Danmark, det var en helhet. Og det var uttrykket en nordisk mann, norrætt maður, på gammelnorsk, på islenska som vi sier. Ja, norrætt maður, nordisk mann. Så Snorri var norrætt maður. Leifur Eiríksson var norrænt maður. Mm-hmm. Og vi og folket i Norge, vi er norrænt folk. Ja. Så er alle nordiske mennesker, de er velkommen her, er det ikke? Absolutt. Altså, alle mennesker fra verden, vi har våre lyd, undervisning, eller ledsøgn, som er på islandsk, hva skal man si det på norsk, ledsøgn. Ja, audio guide bara, ja, som man säger på engelska. Ja, ja. Vi hade på 10 olika språk, från japansk. Ja. Vi rätas lite med danskan och svenskan, för vi hade inte på dansk och inte på svensk. Vi tycker att de kan lite till norsk. Ja, okay. Och vi hade men den bergensnorsk. Det, vi har lärt att bergensnorsk det är lättast för danskan och svenskan och de andra nordisk språk. Lærende mennesker. For oss, islendinger er lettere forstått norsk med dansk. Så vi hadde på norsk, og bare vi sier at våre gjester, det er 70% av alle våre gjester kommer fra Skandinavia. Og av våre skandinaviske gjester, så er 70% norsk folk. Så nordmenn er mye mer med velkomna. Det er også, vi vet at en norsk gjest som kommer til Island, han er veldig gjerne på en slags pilgrimsresa til Reykjavik, til Snorres senter, ikke hans fødselsparti, hans senter. Og vi er just på vegen, og litt undervisning i bakgrunnen til Snorre, som er Egilsa. Men var har du lært din skandinavisk? Måske i Sverige? Var du i Sverige? Nei, vi lærer dansk i skolen. Ja, så har jeg jobbet i 7-8 år i Sverige, så blir det en skandinavisk fett i panna som man taler. Jeg vet ikke hva jeg taler for noen ting. Okay. Just det. Men tilverre, jeg har ikke vært så mye i Norge, så det er ikke norsk som har påvirket min dansk. Og utsprungelig så lærer vi dansk i skolen. Og min yngre bror som står her ved siden av meg. Tusen takk, Kjartan. Takk, i samme. Og god velsigne deg og ditt arbeid her. Takk, i samme. Ja, nå har vi vært i Borgarfjörður og Dalen som opp av Borgarfjörður som vi også kaller Borgarfjörður og Reykjavík er part av det og også Borg, part av den store Dalen som också är fler dalar uppfra. Men nu har vi varit där i
veldig fint vær og se litt landskaper og steder og vi ses og Gud velsigne deg alle sammen i Jesu navn.